Så jeg ønsker dere alle hjertelig velkommen nok en gang til en spennende kveld. Takk for det. Jeg hører alle meg her nå? Er det, hvis jeg snakker med denne stemmen her, så går det bra? Flott. Ja, temaet er altså antisemitismen i Norge i mellomkrigstiden. Men det som på en måte vibrerer bak dette temaet, er jo det som skildres her på dette første bildet. Nemlig, er det for dårlig lyd, ja? Da må noen hjelpe meg med å skru opp her. Jeg vet ikke riktig. Får vi se om det hjelper hvis jeg gjør sånn. Hallo? Nei, det var ikke. Hjalp det? Dette hjelper? Ok. Da får jeg snakke så høyt jeg kan. Og så setter jeg denne mikrofonen enda nærmere. Kanskje det hjelper hvis jeg setter den der. Jeg er avhengig av å gå litt rundt, skjønner du, så jeg vil helst ikke stå med den der faste mikrofonen. Sånn. Hjalp det? Skal vi prøve, hvis jeg snakker så høyt? Ja. Ja, det spørsmålet som på en måte vibrerer bak dette temaet om antisemitisme i Norge i mellomkrigstiden, er jo denne katastrofen som skjedde under okkupasjonen, deportasjonen, tilintetgjørelsen av de norske jødene, deportasjonen av de norske jødene. I mange år var det jo slik at man tenkte at dette her, det var noe tyskerne drev med, det hadde ikke noe med nordmenn å gjøre i det hele tatt. Når overhovedet denne delen av norsk okkupasjonshistorie ble berørt. Men i løpet av de siste 20 årene så har det vokst frem en bevissthet i den norske befolkning, og som også har blitt ledsaget av en god del ny forskning, som viser at jo da, i høyeste grad var nordmenn med i dette prosjektet som gjerningsmenn. Og det var nordmenn som var tilskuere til dette uten å gjøre noe. Og vi har et ansvar, et medansvar her i Norge også. Dette er en del av norsk historie, det er ikke en del av tysk historie, eller nazismens historie, den tyske nazismens historie, men en del av norsk historie. Fordi både offre og gjerningsmenn var nordmenn. Og denne bevisstheten har forårsaket en del ny forskning og nye bøker som gjør at vi er blitt mer bevisst. Og i dette, denne bevisstgjøringen av det norske medansvaret, så har også spørsmålet reist seg. Hvorfor var det så mange norske jøder som døde? Hvorfor ble ikke alle hjulpet? Er det noe med den norske holdningen til den jødiske minoriteten som også har spilt inn i denne katastrofen? Har vi en mørk historie fra mellomkrigstiden i holdningene til den jødiske minoriteten i Norge som også har bidratt til denne katastrofen? Og det har da også selvfølgelig forårsaket og foranlediget ny forskning, blant annet her ved HL-senteret, hvor vi har hatt et stort forskningsprosjekt som heter «Jøden som kulturell konstruksjon i norsk offentlighet», som har tatt for seg ulike aspekter ved antisemitismen og holdning til jøder i norsk mellomkrigstid, for å se i hvilken sammenheng er det, hvilken mørk forhistorie er det her som vi bør belyse i større grad. Og det er litt av det jeg skal prøve å presentere for dere her i kveld. Men så det jeg kommer til å snakke om er, for det første så må vi finne en fungerende definisjon av hva antisemitisme er. Fordi det er mye misforståelser rundt dette. Hva er antisemitisme? Så skal jeg si noe om mellomkrigstiden som periode i norsk historie for å si noe om hvilke rammebetingelser som ga grobunn for antisemitismen i norsk mellomkrigstid. Så skal jeg si noe om antisemitismens utbredelse i den norske offentlighet, i presse og så videre og så videre. Der kan jeg støtte på meg på en god del forskningsresultater fra dette prosjektet om jøden som kulturell konstruksjon. Og så skal jeg si noe av det jeg selv har jobbet litt mer med, det er de organiserte antisemittene i Norge. Det vi kan kalle de antisemittiske entreprenørene. Ikke bare de som formidlet allmenne fordommer om jøder, men de som,
som var agitatorer for det jeg vil karakterisere som et antisemittisk verdensbilde. Og så vil jeg si litt om hvilken funksjon dette antisemittiske verdensbildet fylte for disse organiserte antisemittiske agitatorene også. Først må vi jo definere antisemittisme. Og en meget brukbar definisjon er lansert av sosiologen Helen Fein. Den lyder som sådan, en vedvarende struktur av fiendtlige holdninger og handlinger som er rettet mot jøder som kollektiv. Antisemitismen kan komme til uttrykk som holdninger hos individer, som myter, ideologi, folklore, billedbruk i kulturen og som handling i juridisk diskriminering, politisk mobilisering mot jødene og kollektiv eller statlig vold. Dette er en definisjon som på en måte griper hele totaliteten av antisemitismen som et fenomen, men her blir det allerede litt sånn problematisk. Ja, men ja, ok, er antisemitisme rasisme rettet mot jødene? Hvorfor skal vi ha et eget ord for antisemitisme? Er ikke bare antisemitisme en hvilken som helst form for rasisme, bare at det er tilfeldigvis er jøder som blir rammet av dette? Dette er et argument vi ofte hører i dag. Nå er det hatet mot muslimer som har erstattet hatet mot jøder, for eksempel. Altså at antisemitisme bare er rasisme, en spesiell form for rasisme. Dette er en feilslutning. Antisemitisme er noe mye mer enn rasisme. Ja, jeg vil påstå i sitt vesen og i sin kjerne, i hvert fall når vi snakker om den organiserte eller den antisemitismen som antar form av et verdensbilde, så er det noe annet enn rasisme på mange måter. Bare tenk på dette at la oss si et Ku Klux Klan-medlem i sydstatene. Han hater svarte. Hvorfor? Fordi han mener de er dumme, primitive, ut av stand til å organisere seg, late og så videre. En antisemitt hater jødene fordi de er intelligente, aktive og så videre og så videre. Altså har alle de motsatte egenskapene blir tilskrevet jødene. Så allerede her ser vi at det er en viss forskjell. Noe som kan hjelpe oss til å få litt grep om begrepet antisemitisme, er en inndeling som en amerikansk forsker som studerer antijødiske holdninger i middelalderen har etablert. Langmuir heter han. Han deler inn fordommer i tre kategorier. Det er realistisk fiendtlighet, som er basert på informasjon om en utgruppe, en hvilken som helst utgruppe, som ikke er samlet inn med fiendtlighet for øyet. Men den kan bli fiendtlighet, det er en slags realistisk fiendtlighet. Den er for så vidt utenfor vårt interessefelt her. Så er det xenofobisk, altså fremmedfrykt. Xenofobisk fiendtlighet som tillegges en gruppe, en spesiell atferd eller egenskaper, basert på en selektiv siling av informasjon, hvor enkelt av medlemmenes atferd blir da stående som hele gruppens atferd. Hvis du finner én usympatisk jøde, så er det fordi alle jøder er sånn. Ikke sant? En selektiv, banalisert forestilling om en gruppe basert på noen enkelte personers atferd. Men det kanskje mest interessante for oss er den siste kategorien. Kimærisk fiendtlighet kaller han det. Jeg skal forklare litt nærmere hva det er. Som tillegger alle medlemmer av utgruppen atferd og egenskaper som aldri empirisk er blitt observert. Ikke sant? Ikke hos et eneste en. Kimæra er jo det gamle greske fabeldyret som var satt sammen av masse fantasi. Det er et fantasiprodukt, det eksisterer ikke. Det er en mytologisk skikkelse. Og det Langmuir kaller kimære oppfatninger er dette, i motsetning til xenofobiske, altså fremmedfientlige forestillinger, er kimære forestillinger rene myter, fantasifostre. Det er tankemessige monstre som selv om de ikles formen av virkelige mennesker, aldri er blitt observert. Det er projeksjoner av mentale prosesser uten noen forbindelse med virkelige mennesker i utgruppen.
Og jeg vil påstå at når vi kommer til den kategorien som jeg vil karakterisere som antisemitisme som verdensbilde, så er det kimære oppfatninger som er i sentrum av antisemitismen. Et godt eksempel på en slik kimær oppfatning er myten om det jødiske ritualmord. At man drepte småbarn, drakk blodet på hemmelige, i hemmelige seremonier. Det er jo for eksempel anklager som ble rettet mot mange forskjellige grupper i Europas historie. De første som ble forfulgt fordi man alle visste at de drepte småbarn og brukte blodet i hemmelige ritualer, var de kristne. Men denne kimær, denne fantasien, denne heksa i pepperkakehuset-forestillingen, den har levd videre i europeisk historie om med det jødiske ritualmord. Det er en kimær oppfatning, den har ingen rot i virkeligheten i det hele tatt, men den har sitt eget liv i det uendelige, ser det ut til. Og det er det som er problemet med kimære oppfatninger. De har ikke noen forbindelse til den virkelige minoriteten eller gruppen de retter seg mot. Derfor så kan de eksistere til uavhengig om gruppen er til stede eller ikke. Det kan vi også se på antisemitismen. Det finnes antisemitisme i land hvor det ikke finnes en eneste jøde. Det har ingen forbindelse med virkelige jøder å gjøre. Det er en fantasikonstruksjon. En annen måte å se på antisemitismen som et verdensbilde, det er den som Saul Friedlander har formulert. Han kaller det frelsende antisemitisme. Det er en form for radikalt jødehat, som riktig nok inneholder disse elementene av rasistisk antisemitisme, forestillingen om at jødene tilhører en mindreverdig rase, og den religiøse jødehatet som vi har sett gjennom hele Europas historie. Men mens den rasebaserte antisemitismen generelt bare utgjorde et element i et større rasistisk verdensbilde, etablerte den frelsende antisemitismen, som er typisk for den nazistiske antisemitismen, et altomfattende trossystem, hvor raseforestillingen riktig nok legitimerte kamp mot jødene, men ikke var den eneste legitimeringskilde. I den frelsende antisemitismen antok kampen mot jødene apokalyptiske dimensjoner. Det ble et helhetlig verdensbilde med et slags dommedagspreg. Jødene kontrollerer alt og styrter verden ut i katastrofe og undergang. Sånn. Det sentrale i denne formen for antisemitisme er konspirasjonsforestillingene. Forestillingen om at jøden, med stor bokstav, står bak en plan, kontrollerer det skjulte alle negative hendelser som skjer i verden. Det er ledd i en bevisst plan fra en ond aktør, nemlig jødene. Og alle jøder tenker nærmest med ett hode i denne forestillingsverdenen. De har til oppgave å ødelegge den kristne europeiske sivilisasjon. Og de har en plan, og de bruker sine stråmenn, og de jobber i det skjulte ut fra denne sammensvergelsen. Dette er et av de mest sentrale elementene i antisemitismen. Vi har dem fra langt tilbake, frem i nazismen, og frem til i dag, denne formen for konspirasjonsforestillinger om jødene. Så litt om, nå skal jeg allerede oppsummere litt grann hva vi kan si om antisemitisme i Norge i mellomkrigstiden. Fordi den skiller seg på en del punkter fra hvordan vi observerer den i Europa for øvrig. For det første er antisemitisme i Norge ofte ligger under og blir aktivert i bestemte situasjoner. Den er ikke en vedvarende, tilstedeværende element i den brede kulturen, men blir aktivert gjennom forskjellige typer debatter som jeg skal komme tilbake til. Forskjellige angstforestillinger. Når samfunnet føler seg presset, når grupper føler seg presset, når samfunnet endrer seg raskt, og noen grupper føler at de henger etter eller blir truet og så videre, da dukker jødene opp. Da dukker konspirasjonsforestillingene opp. Da kommer syndebukkbehovet opp, og det er da det blir aktivert. I Norge, med en så liten jødisk minoritet som vi hadde, så var det veldig vanskelig
for de fleste å forestille seg at Norge det skjulte var kontrollert av jøder. Det meste av hatet og fordommenes produksjon mot jøder i Norge, den knytter seg til jødene som en trussel utenfra, noe som skal ødelegge det norske samfunnet utenfra. Og det skal jeg også komme tilbake til, hvordan dette artet seg. I Europa, Frankrike, Tyskland, Østerrike, hadde vi store bevegelser, organisasjoner, til og med partier, som hadde antisemittismen som sin første kampsak. Det har vi ikke i Norge. Vi hadde massiv vold mot den jødiske minoriteten, særlig i Østeuropa, men også andre steder. Det har vi lite av i Norge før okkupasjonen. Antisemittismen i Norge er først og fremst et skriftlig fenomen. Det gir seg et uttrykk gjennom publikasjoner, gjennom vitsetegninger i vittighetspressen, gjennom lederartikler i aviser, osv. Det er et skriftlig fenomen, ikke et politisk, utgjør ikke noen politisk maktfaktor som noen vil utnytte. Noen forsøker, men det lykkes ikke i hvert fall. Og den organiserte antisemittismen er også, for det meste sier jeg, for jeg kommer til å gi et eksempel på et unntak, et marginalt, i hovedsak marginalt fenomen. Det var små grupper, små kjernemiljøer rundt noen tidsskrifter, innenfor små marginale partier som Nasjonal Samling og så videre, som var bærere av denne antisemittismen, som et verdensbilde, som forklaringsmodell på verden. Så det er kort oppsummert. Så kommer alle, kan vi si, justeringen av denne oppsummeringen her nå. La oss ta dette med ytre trussel. Hvem var de første gruppen som ble utsatt for massiv mistenkeliggjøring, og som ble utvist av Norge? Det er en veldig drastisk handling å utvise, ikke bare bortvise folk fra Norge, men utvist fra Norge. En gruppe, 3000 mennesker, som i en periode blir utvist fra Norge. Det var ikke jødene. De kom etterpå. Det var svensker. Etter 1905 så var det en stor redsel for svenskefaren. Svenskefaren, det var nemlig altså svenske arbeidere som da var revolusjonære, de var syndikalister, og de kom her til Norge, de hadde ingen lojalitet til den norske, unge norske nasjon, de kom her for å drive sitt undergravningsarbeid. Så svenskefaren er et eksempel på en xenofob panikk som også preget Norge altså allerede i 1905. Der har vi et flott sitat fra oppdagelsesjef Johan Sør, som snakker om denne svenske faren. Og det var faktisk sånn at de svenske arbeiderne, rallerne ofte da, som var syndikalister, de følte seg i slekt etter hvert med jødene. De ble utsatt for den samme diskrimineringen, samme mistenkeliggjøringen og så videre. Det gir et eksempel på her fra syndikalistavisen Alarm. Det er altså dette med en gruppe som kommer til landet som ikke har lojalitet til nasjonen Norge, den unge nasjonen Norge, det er en veldig truende ting. Etter hvert så kom jo en jødisk minoritet til Norge, ofte som et resultat av de forfølgelsene de ble utsatt for i øst. Og mange av dem drev jo da, de var fattige, mange av dem drev omførselshandel. Og den første kampanjen mot jødene vi får i Norge er jo Norsk Handelsstands Forening, som driver en systematisk kampanje mot klesjødene, som det heter, de omførselshandlerne, de jødiske omførselshandlerne, for det var en konkurranse, ikke sant? Her kommer de, og de er jo liksom, de er ikke norske, og så videre, så det var en sånn allmenn mistro mot dem, og det ble man etablerte en stereotyp, denne jødiske kramkaren, som lurer deg, skal selge dårlige klokker, akkurat som taterne, ikke sant? Og så videre, en svindler. Og det var massevis av karikaturer og sånt nå i norsk vittighetspresse rundt akkurat denne typen småhandler, som var upålitelig. Og det hang fast i språket lenge.
jødebutikk. Ikke sant? Man ser da i karikaturen og sånn også, etter hvert som i kjølvannet av Første verdenskrig, stadig flere slike historier om disse jødene som trenger seg inn i landet, og de var jo ikke nordmenn, og de var illoyale, og det, hva var det de egentlig stod for? Den første kampanjen mot jøder, jødisk immigrasjon i tillegg til denne omførselshandelen, var at de var tyske spioner. De var spioner. De hadde ingen lojalitet i Norge, og de hadde sikkert forsverget seg sin lojalitet i andre fremmede makter. Så dermed så ble det også et slags utviklet et overvåkingsbyråkrati som rettet seg mot jødene, i tillegg til det rettet seg mot svenske arbeidere. Her ser vi noen karikatur som illustrerer dette. Og så, etter hvert, i bestemte situasjoner, blant annet når vi hadde de store diskusjonene om norsk vannkraft og konsesjonsstriden, som det het, spørsmålet om vi skulle selge ut noe av norsk vannkraft til fremmede investorer og så videre, så dukker kapitalist, pengejøden opp. Denne fremmede kapitalen, denne spekulasjonskapitalen som ikke er grodd av norsk rot, den er jødisk. Den har ingen lojalitet til å bygge Norge det hele tatt. De er bare ute etter kortsiktig profitt, og de kommer utenfra og velter inn over landet med sine penger. Da får du jo også hele denne mytologien rundt Rothschild, og liksom pengejøde dukker opp da i pressen i veldig mange sammenhenger, særlig i sånne diskusjoner om fremmed kapitalinteresser i Norge. Da får man denne kapitalisten, den jødiske kapitalisten som slavebinder nordmenn. Han har også kontroll over pengepolitikken i virkeligheten, og den norske bonden blir da en slave for denne fremmede kapitalen. Denne tegningen er hentet fra Nasjonen. De hadde en ukentlig... Hæ? Rett nå er kjørselen slutt, sa Peer Gynt. Ja, det er jo i forbindelse med diskusjonen om norske kronekursen skulle opp i pari eller ikke. Og det er jødene som styrer, det er jødene som bestemmer, og nordmannen er en slave av jøden, pengejøden. Denne kommer fra Nasjonen, Bondeavisen, som hadde en antisemittisk tegning i uka. Den heter Nasjonen om 100 år. Det skal jeg også komme tilbake til. Tiden etter Første verdenskrig var jo preget av krise. Vi hadde levd godt med jobbetid og så videre. Vi hadde levd godt som ikke krigførende part. Men så kommer krisetidene i Norge etter Første verdenskrig. Og man får en hardere klassekamp. De økonomiske dårlige tidene gjør at arbeidsgiverne krever lønnsreduksjoner. Arbeiderbevegelsen reagerer med å bli polarisert, går til venstre. Norske Arbeiderpartiet slutter seg til den kommunistiske internasjonalen. Det blir snakk om rådsrevolusjon og rådsarbeiderstyre og så videre. Og man får på borgerlig side en utbredt revolusjonsfrykt. Og det var ikke noe rart. Altså, hvis du heter i... Det kommunistiske manifestet, kommunismen er et spøkelse som går over Europa, men det var ikke noe spøkelse for den borgerlige siden i Norge på den tiden. Det var revolusjon i Russland, det var revolusjon i Tyskland, det var revolusjon i Ungarn, det var revolusjonsforsøk i Finland, som var herjet av en veldig dramatisk borgerkrig, meget blodig, mellom revolusjonære og de såkalt hvite. Så hvorfor skulle ikke denne revolusjonen komme til Norge også? Den er rett rundt hjørnet. Man fikk masse populær litteratur som tematiserte dette her med arbeideroppstander. Her er det foran Norges Bank, vi gjør det kommunisten opprør. Og holdningen, den stemningen, den er veldig godt oppsummert, synes jeg, i dette brevet til justisministeren fra ledelsen i Orkla Gruver, hvordan de følte seg på den tiden. Blir det arbeideruroligheter i landet, følger det nok med her også. Og da står vi forbannet ille her i motsetning til dere i byene. Dere kan ha håp om å drukne i massen, mens vi her av overklassen på forhånd er utpekt som offre. Her sitter vi nede i en trang dal med noen få mot mange hundre arbeidere, for ikke å snakke om kjerringene deres. Uten våpen må vi simpelthen la oss slakte. Det var følelsen. Her på Bygdøy så etablerte man i 1919, bygde vern som skulle sperre halvøen, så ikke arbeiderpøbelen, de revolusjonære arbeidermassene fra Tune, og der skulle storme her. Ikke sant? Altså det var virkelig intenst. Men
Kunne dette skyldes norske arbeidere? Man hadde jo hatt et godt forhold med en fabrikseier og arbeidere som hadde hatt lue av handa og sånt noe. Og man kunne ikke forestille seg at det var de norske arbeiderne som sto bak denne radikaliseringen. Dette var jo noe som truet det nasjonale fellesskapet. Det måtte komme utenfra. Og da kommer den aller mest potente jødiske antisemittiske stereotypien til bruk. Nemlig jødebolsjeviken. Altså i denne stemningen her så utvikler det seg i Norge det jeg vil kalle høyreaktivisme. Det var en form for politisk høyreradikalisme innenfor flere partier. Høyre, deler av Høyre, deler av nesten hele det frisidde Venstre, Bondepartiet, så å si fullstendig. Utviklet en forestilling om at vi sto foran undergangen. Det var økonomisk krise, og det var polarisering og revolusjonsfare. Og denne, det er en apokalyptisk stemning i denne pressen som har stor betydning for å skape god grobunn for antisemittismen. Høyreaktivismen er kjennetegnet med følgende trekk. Det er den apokalyptiske stemningen, altså dommedagsstemningen som man følte. Nasjonalstaten er truet med bankrott og revolusjon. Og nå måtte man få til øyeblikkelig handling, ellers var det for sent. Og disse høyreaktivistene, innenfor de forskjellige partiene, mente at de representerte den eneste sanne nasjonale samlingspolitikk. Altså, navnet nasjonal samling, det kom jo fra denne strømningen på 20-tallet. Nasjonal samlingspolitikk. Over partiene mot den revolusjonære arbeiderbevegelsen. Og her var det også i perioder krav om at man sette Stortinget til side og innføre et i hvert fall midlertidig diktatur. Og noen gikk så langt som at de sier at vi må gjøre som Mussolini gjør i Italia. Fascismen høres ut som en bra idé. Denne høyreaktivismen, forårsaket av en rekke aktiviteter, vi får da en organisasjon som heter Fedrelandslaget, som sikkert en god del har hørt om, som er en slik høyreaktivistisk organisasjon, men vi fikk også andre grupper som skulle settes inn som en slags sånn kontrarevolusjonært borgervern mot revolusjonen. Og dette var da samfunnshjelpen og samfunnsvernet. Samfunnshjelpen skulle holde hjulene i gang, og samfunnsvernet skulle ut med våpen og forsvare seg i Norge i tilfelle revolusjon. Og de trente på dette her. Og i dette miljøet, og dette er paramilitært, altså det var ikke under kontroll av regjeringen og sånn, for man hadde ikke tro på at regjeringen og de vanlige forsvaret og politiet kunne håndtere krisen. Så det var helt privat. Privat her. Så utviklet seg forestillinger også om at det er jødene som egentlig står bak revolusjonsforsøkene. Her er et flott sitat fra Johan Blytt, som er formann i Bergens Samfunnshjelp. Vi vet nå sikkert at våre motstandere gjennom revolusjon, våpenmakt, korrupsjon og vold på nær sagt alle områder vil søke å styrte vårt land snart 1000 år i bestående og gjøre til en seksjon av et annet oss underleget statssamfunn, et slavisk mongolsk med all sin dyriske brutalitet. Og et helst verdensomfattende, tyrannstyrt samfunn som vesentlig styres av jøder. Her kommer på en måte jødebolsjeviken inn, ikke sant? Som forklaring på raske samfunnsendringer man ikke klarer å kontrollere, man ikke skjønner. Da er det jøden, ikke sant? Syndebukken. Jødebolsjeviken kommer utenfra og kontrollerer norske arbeidere, setter dem griller i hodet, så å si. Et flott eksempel på denne retorikken fra Tidens Tegn, som var frisinnende Venstres organ, er fra en kar som heter Bjarne Eide. Også her i Norge har vi våre frasesvulmende vindhjerner à la Lenin. Men forrest på benkene, når de holder sine brann- og mordforedrag, ser vi at det er de samme jøder, sortkrusede orientalere, og de gjør et bestemt inntrykk, de virker som krøllhårede tigere som ennå ganske visst er i bur, men som bare venter på at tåpen på talestolen, altså den norske arbeiderlederen, skal få vridd burets sprinkler så langt fra hverandre at de kan styrte ut og sette sine klør i samfunnslegeme og sine sultne tenner i det strupe, intet mindre. Her har vi jødebolsjeviken, og etter hvert så, som dere ser, jødebolsjeviken dukker da opp i populærlitteraturen og i vittighetspressen. Hele tiden, norske arbeiderne er kontrollert av disse bolsjevikene, eller disse jødebolsjevikene i Moskva. Den jødebolsjevikiske Tjeka var jo liksom skremmebildet. Hvis noen av dere har lest
Jonas Fjell-bøkene, Et øvrigt i Frikk, så er det jo fullt av dette her, ikke sant? Antisemitismen kom også til uttrykk i mainstream-pressen gjennom denne revolusjonsangsten og denne høyreaktivismen. Fremst er Tidens Tegn, frisinnede Venstres organ under Rolf Thommessen, redaktør Rolf Thommessen. Han engasjerte noen av Norges mest glitrende penner til å skrive om dette. En av de mest glitrende er Nils Kjær, litteraturanmelder og forfatter. Virkelig en av Norges gullpenner og en av Norges mest fanatiske antisemitter, som gang på gang hamrer løs mot jødene i spaltene, sine velformulerte spalter i Tidens Tegn. Hans epigon, men kanskje internasjonalt, selvfølgelig mye mer berømt, Sven Elvestad, bedre kjent som Stein Riverton, Europas mest solgte kriminalforfatter på 20-tallet. Mest solgte. Han og Øvre Ichti Frick. Altså, to norske forfattere var de mest solgte kriminalforfatterne i Europa, og begge to var ihuga antisemitter. Der går også de stereotypiene rundt jødene igjen. Men, så vi ser at det, på 20-tallet så er antisemitismen til stede i disse klisjeene om pengejøden og revolusjonsjøden i pressen. På en måte så blir jøden symbolet på alle utviklingstrekk i samfunnet som vi ikke liker, altså Tidens Tegn ikke liker, og så videre. Men det stedet hvor dette virkelig antok store proporsjoner, for det var motstemmer på borgerlig side selvfølgelig, det var jo de som ikke ville være med på dette her, men et sted hvor, som var tvers igjennom dominert av antisemittiske forestillinger, på 20-tallet, det er bondebevegelsen. Bondestanden var preget av krisetidene i veldig stor grad. Vi fikk masse tvangsauksjoner og så videre. Det var veldig harde kår for bøndene. Pengepolitikken ødela for dem, og så videre. Samfunnsutviklingen gikk til øket urbanisering, internasjonale impulser, alle de tingene som på en måte bondebevegelsen sto og oppfattet seg selv som et vern mot. Den rotfestede norske odelsbonden, ikke sant, sto for nasjonens kjerne. Og alt dette var truet av disse nye tendensene, dette nye samfunnet som vokste ut av Første verdenskrig. Og alt dette truende og nyende fikk en adresse. Jøden. Jøden og jøden og jøden. Jøden ble symbol på modernitet. På modernitet. På urbanitet. Moderne impulser fra utlandet. På moderne kapitalisme, moderne arbeiderbevegelse, på alt man ikke likte. Og det gikk så langt at her ser vi et utsagn fra Namdalen, som var den nest største bondeavisen på den tiden, Namdalens redaktør, Peder Jæger Leirvik, til Bondepartiets leder Johan E. Melby i 5. september 1923. Det er ganske interessant, nemlig. Der står det. Kampen mot jødetyranniet må føres på bred front, og jeg håper denne mer og mer må bli markert i bondeprogrammet. For det er vel i grunnen her det avgjørende skillet mellom Bondepartiet og de andre politiske partiene ligger. Jeg håper også hele landets bondepresse er oppmerksom på dette. Hæ? Og han fikk gjennomslag. I valgavisen for det første året Bondepartiet stilte valglister, så var det tredje punktet på deres program kamp mot de makter som står bak den internasjonale spekulasjonskapital og verdensbolsjevismen. Og vi vet jo hvilke makter det var. Med andre ord, mine damer og herrer, vi har et parti i dag på Stortinget som har startet på et antisemittisk program. Et parti som ikke har tatt noe oppgjør med dette i det hele tatt. De har ikke gått i sin egen historie. Hver gang de gjør det, noen konfronterer dem med det, så skriker de fortsatt opp. Det er ikke en vilje til selvrefleksjon i Senterpartiet når det gjelder deres historie rundt dette, og heller ikke nasjonen. Det har jeg selv fått erfaret flere ganger. Bondebevegelsen var gjennomgående antisemittisk. Peder Jæger Leirviks Namdalen hadde fra 1922 til 23-24 52 lederartikler om jødespørsmålet.
Han trykket Hans F.K. Günthers raselære i kronikker. Sions vises protokoll ble referert. Altså 52 lederartikler i Bondeavis i Namdalen, hvor det knapt fantes en jøde. Denne maniske besettelsen viser jo at dette ikke har noe med jøder å gjøre. Det har noe med angsten for det nye, angsten for moderniteten, som skal få en adresse. Noen må man jo slå på. Noen må man rette hatet sitt mot. Og det ble jødene i bondepressen. Dette ble koblet i bondebevegelsen med rasisme. Man skulle jo forsvare bondestandens betydning for den norske nasjonen. Og bondestanden var jo rasens og nasjonens kjerne. Det rene norske odelsblodet. Ikke sant? Derfor inviterer bondelaget den norske raseforskeren Jon Alfred Mjøen til å være hovedtaler 2 år på rad på sitt årsmøte. Og derfor kan Hundseid, parlamentarisk leder for Bondepartiet, si følgende i trontaledebatten 1931 om utlendinger generelt. En god del av disse utlendinger som kommer inn i landet er rasemessig av mindreverdig kvalitet. De har dårlig arvestoff, men de har en stor vitalitet i retning å formere seg. Vår rase lider under denne innvandringen. Her kobles da en idealisering av den nordiske rase som bonden er bærer av, med hatet mot jøder. For det skjer jo en kobling selvfølgelig mellom rasisme, raseforskning og antisemitismen. Vi får 2 sentrale norske raseforskere på 20-tallet. Det er Jon Alfred Mjøen, som jeg nevnte. Han får jo ikke noe innpass i det vanlige akademiske liv. Han etablerer sin egen rasebiologiske forskningsinstitusjon på Vinneren. Men han har stor tyngde både i det politiske liv gjennom Bondepartiet, men også internasjonal eugenikk. Og den andre er militærlegen Halvdan Bryn. Begge to. Skulle man tro, ja, de har sikkert fått sine impulser fra Tyskland eller et eller annet sånt nå, ikke sant? Nei, de er pionerer i raseforskningen. Halvdan Bryn, hans lære, hans ideer om den nordiske rasens fortreffelighet og den jødiske rasens degenerthet og ondskapsfullhet, danner mal og blir adoptert av hans elev på tidlig 20-tall, Hans F.K. Günther, også kalt Rassengünther, som ble den viktigste raseideologen i det tredje riket. Så vi snakker om norsk medansvar. Vi har også norsk medansvar rent idehistorisk for rasismen og raseideenes utvikling i nasjonalsosialismen gjennom disse karene her. Og her kommer selvfølgelig konspirasjonsteoriene for fullt. Og den som virkelig sprer dem i bondebevegelsen er denne damen her, Martha Steinsvik, som turnerer bondelagsmøter med foredrag om den jødiske verdenssammensvergelsen og Sions vises protokoller. Hun nærmest på egen hånd introduserer dette falskneriet om den jødiske verdenssammensvergelse for norsk publikum. Her har vi et eksempel fra Namdalen, hvor bondeungdomslagets referat fra møtet sier her: bondeungdomslaget fikk fullt hus til fru Steinsvik foredrag i går kveld, over 100 mennesker, og vi fikk ei klår utgreiing om jødespørsmålet, hvordan en jødisk frimurerloge, dette kommer jeg også tilbake til, en jødisk frimurerloge, hadde drift spørsmål om måten den store verdensmakten skulle settes ut i livet på. At det til dømes er jøder som har stått att om alle revolusjoner og den store verdenskrigen, og at det var planlagt i god tid før det var sett ut i livet. Vi fikk også dømme på, fra vårt eget land, på hvordan jødene har armene sine ut for å bryte ned det kristne folkesamfunn ved å nøre ut om det økonomiske hatet. Dette var den giften som Martha Steinsvik spredde i norsk bondebevegelse. Selve Bibelen for dette antisemitiske verdensbildet er jo dette falskneriet Sions vises protokoller, som jeg gjerne kunne holdt en 2 timers foredrag om bare det, men det er det som hevder å være hemmelige protokoller fra Sions øverste råd, som planlegger den jødiske maktovertagelsen gjennom en rekke stråmenn. Disse bolsjevikene styrer seg jødene i det hemmelige, og frimurerne, pressen, alt mulig styres av jødene og er ledd i dette planen om verdensherredømme, som da dette falskneriet utgir seg for å avsløre.
Dette ble da introdusert i Norge med brask og bram. Hva er det som kjennetegner dette verdensforestillingen, dette verdensbildet? Jeg har snakket om konspirasjonsteorier og sånn. Det er en veldig kjent amerikansk kulturviter som heter Richard Hofstadter, som Kyle kaller den paranoide stil. Den paranoide stil i politikken. Hans hovedverk heter The Paranoid Style in American Politics. Men den paranoide stilen passer jo også på denne holdning til jøder. Det som kjennetegner paranoide stil er ikke at dens eksponenter ser konspirasjoner og komplotter her og der i historien, men at de betrakter en gigantisk sammensvergelse som selve drivkraften bak historiske endelser. Selve drivkraften. Historien er en konspirasjon satt i gang av demoniske krefter av nesten transcendental, altså djevelsk karakter. Og det som anses som nødvendig for å bekjempe den, er vanligvis ikke politiske forhandlinger og kompromisser, selvfølgelig, men et altomfattende korstog. Dette ligger jo veldig tett til det som Saul Friedlander kaller frelsende antisemitisme. Dere skjønner her, ikke sant, drivkraften i den nazistiske antisemitisme, et altomfattende korstog mot de demoniske motkreftene. Vi har altså disse forestillingene, disse enkeltforestillingene om jødebolsjeviken og pengejøden og forestillingen om at de står bak og trekker trådene, det dukker opp i mange forskjellige sammenhenger, ikke minst i bondepressen. Men så har vi også de som er entreprenørene for denne formen for jødehat i Norge. Altså de som skaper nye forestillinger og sprer kontinentale konspirasjonsforestillinger og antisemitisme i Norge. Og den første av dem er høyesterettsadvokat Eivind Sakslund med sin bok Jøder og Goyim, som er da preget av, særlig dette er skrevet før Første verdenskrig og før den russiske revolusjonen, så den er i første utgaven først og fremst preget av forestillingen om jødisk pengemakt som redskap for å ødelegge nasjonen Norge, fremmed kapital og så videre, og hvordan da jøder og Goyim aldri kan møtes i sin forståelse av verden i det hele tatt, men jødene jobber med mot en plan. Denne blir jevnt over mottatt med gode anmeldelser i hele den borgerlige og hele bondepressen, med unntak Dagblad. I hele den perioden så er det bare én avis på borgerlig side som holder fanen høyt mot antisemitismen, og det er Dagblad. En annen av entreprenørene, altså Eivind Sakslund, var høyesterettsadvokat og en viktig mann. Men vi hadde også mer marginale personer som denne fyren, opprinnelig trykker, Michael Sylten, som utga et tidsskrift som heter Nasjonal Tidsskrift, som var bare rettet mot jøder. Det handlet bare om antisemitisme. Og han trykket mye av kjente tyske antisemitter som han hadde kontakt med, blant annet Theodor Fritsch, som var en av de store tyske antisemittene og veldig viktig for utviklingen av nazistisk antisemitisme, sto han i nær forbindelse med og trykte artikler av og så videre. Hans Nasjonal Tidsskrift hadde ikke veldig mange medlemmer eller abonnenter. Den hadde hakekorset som en symbol flere år før det tyske nazipartiet ble etablert. Fordi hakekorset allerede på det tidspunktet hadde blitt antisemittisk kamptegn. Og han utga en liste over alle nordmenn i forretninger som han mente måtte være jøder. Blant annet alle de som ikke ville gi han kreditt. Da tyskerne kom, så forsøkte de å legge denne listen til grunn for å utarbeide arrestasjonslister mot de norske jødene. Men det viste seg veldig fort at det var litt vanskelig. Han hadde 400 abonnenter. Ikke noe særlig å snakke om, men en del av dem var journalister, og en var Knut Hamsun, som også uttaler seg veldig rosende om dette tidsskriftet i dets spalter. En annen var komponisten Geir Tveit. Så har vi en annen her som kanskje hadde litt mer konsekvenser, for Sylten, han drev sin lille butikk på en måte, og han var ikke noen organisasjonsmenneske. En som var i større grad organisasjonsmenneske var denne fyren her, Eugen Nilsen. Han var arkitekt, men levde som gårde, hadde tjent store penger på å være hushai på Grünerløkka. Faktisk akkurat i strøket hvor det bodde veldig mange jøder, så eide han flere gårder.
Og han ble en av de viktigste propagandistene. Han etablerte et eget forlag i 1928 som het Antiforlaget. Fordi det var da antisemittisk, antikatolsk og ikke minst det som etter hvert ble hans alt overskyggende interesse, antifrimurersk. Han brukte mye penger på dette. Han tok også initiativet til å opprette det første norske nazipartiet, Norges nasjonalsosialistiske arbeiderparti, som ble etablert i 1932, altså året før Nasjonal Samling ble etablert, så hadde vi et naziparti, et ungdomsparti, med aktive grupper på alle gymnasene i Oslo. Tilsammen hadde det partiet på det meste kanskje 2000 medlemmer. Ja, det er ikke så mye, men de hadde, var veldig aktive i ungdomsmiljøet, særlig på gymnasene. De hadde omtrent like mange som AKP hadde på 70-tallet, med andre ord, av medlemmer. Ikke ubetydelig innvirkning på den politiske klima på gymnasene, som var veldig polarisert med NNSAP på den ene siden, og mot Dag og Clarté på den andre. Og blant aktivistene der har vi da en nok så bizarr type som heter Ralf Maria Amble, som jeg skal ikke heller si, jeg har skrevet en artikkel om han, det er, her er vi i grenselandet mellom ideologi og psykopatologi, men han startet altså sin egen krystallnatt i Norge, ved å sette opp plakater på jødiske forretninger og sånt noe, med unge aktivister fra NNSAP og fra NS, som da hadde etablert seg, men det gamle nazipartiet, vi hadde to nazipartier i mellomkrigstiden, unge aktivister som klistret opp denne plakaten, hvor illustrasjonen er hentet fra Tyskland, fra Der Stürmer. Hvorfor tar jeg med så marginale ting som han? Jo, fordi her har du en entreprenør. Det er veldig få som vil anta hele hans verdensbilde. Han utgav også en bok om jødisk ritualmord. Det er ikke så mange som vil det. Men disse ekstremistene, disse antisemittiske ekstremistene, kommer i et slags sånn dynamisk forhold til det mer allmenne kulturliv. Da han hadde satt i gang sin plakatklisteraksjon, så ble han arrestert og stilt for retten, men frikjent fordi de tiltalte mot oppviglerparagrafen. Og det er å sette en befolkningsgruppe opp mot en annen. Men jødene var jo ikke noen befolkningsgruppe i Norge som man kunne regne med, så han ble frikjent. Og det foranlediget en lederartikkel i Aftenposten, denne saken, som er en av de verste antisemittiske artiklene Aftenposten har trykket. På lederplass står det, i betraktning av nøden blant vår egen befolkning og den arbeidsledighetens uge som vi også har her, er det lett å reise alvorlige innvendinger mot å ta inn fremmede. Vi går ut fra at myndigheten er på vakt mot enhver uforholdsmessig invasjon av fremmede. Noe jødeproblem vil vi som sagt ikke skaffe oss i Norge. Så hans metode var ikke helt bra, men vi vil ikke ha noe jødeproblem her, altså. Så der ser man at det skjer en slags sånn dynamisk samspill mellom disse entreprenørene og ekstremistene, selv om de var ganske små og ikke hadde direkte innflytelse, og det mer allmenne kulturlivet kunne spille opp til fordommer. Så, den viktigste aktøren, det er selvfølgelig Nasjonal Samling. Det er blitt i forskningen en slags sånn truisme om Nasjonal Samling at det ikke var noe særlig antisemittisk i utgangspunktet. Quisling var ikke noe opptatt av jøder. Det var ikke noe særlig. Antisemitismen kom etter hvert, sier man. Sånn rundt 36, ikke 33. Man finner jo ikke noe henvisning til jødene i partiprogrammet og så videre og så videre. Det, mine damer og herrer, mener jeg er feil. Da må man være litt mer kløktig når man leser mellom linjene i partiprogrammet og i forløperen til Nasjonal Samling, nemlig Nordisk Folkereisning. Det var jo den organisasjonen som Quisling startet, men som måtte, på en måte ble lagt brakk da han ble forsvarsminister i Bondepartiregjeringen. Ikke tilfeldig at det var Bondepartiregjeringen. Vi ser på programmet for dette. Hva er egentlig Nordisk Folkereisning? Forskerne har vært litt uklare rundt dette, men det er en rasebevegelse. Det er en bevegelse. Nordisk i denne sammenhengen er jo ikke det nordiske samarbeidet Norge og Danmark og Sverige det handler om. Det er den nordiske rasen og dens bevaring som var Quislings
angjeldende når han startet nordisk folkereisning. Og det kommer veldig tydelig frem hvis man leser de papirene på Riksarkivet om nordisk folkereisning. Står i redegjørelser for retningslinjen til nordisk folkereisning følgende. En sådan folkereisning må bygge på det faktum at nordmenn sammen med de andre skandinaviske folk utgjør kjernen i den store folkefamilie som representerer den mest verdifulle raseinnslaget i menneskeslekten. Den nordiske rase. Disse raseegenskapene som vi er bevarere av forplikter samtidig som de betinger en bestemt politikk ute og hjemme. Ja, holde jødene ute, selvfølgelig. Fordi man kan ikke ha en forestilling om å idealisere den nordiske rasen som den mest verdifulle, uten at man oppretter en slags motrase som representerer alle de dårlige egenskapene. Og det er jødene. I denne idealiseringen av den nordiske rasen så ligger antisemitismen innebakt. Og Quisling, hans inspirasjon til denne nordiske folkereisningen, kommer fra Tyskland, fra en av da den norske raseforskeren Halvdan Bryns disipler, som jeg nevnte, Hans F.K. Günther, hadde startet såkalt den nordiske bevegelsen i Tyskland, som var den som skulle sikre at det nordiske blod ble bevart og ikke blitt bastardisert gjennom blant annet jødisk innflytelse. Så dette er utgangspunktet for Quislings engasjement, er rasismen, og dermed ibakt dette antisemitismen. Og det er derfor man må lese mer i Nasjonal Samlings første program når det står «Vern om folkeetten, streng kontroll med utlendingers oppholdstillatelse og innvandring». Det som ligger bak der er noe mye mer enn det som står i programmet. Det er antisemitisme fra første øyeblikk. En av de første publikasjonene til Nasjonal Samling, det før Fritt Folk kom, så var det noe som heter NS. Og en av de første reportasjene som ble gjort der, er en kar som heter Adolf Egeberg junior, som hadde vært aktivist og partileder i Norges Nasjonalsosialistiske Arbeiderparti året før, som går gjennom kloakkanleggene i Oslo og sier at dette er konstruert av arbeiderbevegelsen for å kunne underminere og legge dynamitt under de viktigste samfunnsinstitusjonene gjennom når revolusjonen kommer. Og hvor har han hentet den ideen fra? Den har hentet fra Sions Vises protokoller, hvor det står at T-banesystemet i Europa er bygget av jødene for at de skal kunne bokstavlig talt undergrave nasjonen. Og dere har vel hørt om hemmelige ganger som frimurerne har bygget også, ikke sant? Den samme banale, eventyraktige, kimære forestillingene som her gir seg til uttrykk. Men antisemitismen i Nasjonal Samling, den ekspanderer og eksploderer ved valgkampen 1936, for da får vi jo en mann i Norge som står som selve innbegrepet på den jødebolsjeviken, nemlig Trotskij, som har søkt asyl i Norge. Og de setter i gang en massiv kampanje mot denne jødebolsjeviken, som har da fått oppholdstillatelse og bor på Ringerike og styrer verdensrevolusjonen fra Hønefoss. Og de regner med å få enorm oppslutning blant sine velgere på denne antisemittiske kampanjen, hvor de kan knytte an til den hvite sidens propaganda under borgerkrigen i Russland, revolusjonen i Russland, ikke sant? Med Trotskij som selve symbolet på jødebolsjeviken. Valgkampen ble ikke helt det gjennombruddet de trodde. Her har vi da partimøte i 1936. Det er en stusselig gjeng som har samlet seg der. Ingen stortingsrepresentanter ble det, og det gikk adundas med hele partiet. Det ble masse konflikter i partiet, og det gikk nærmest i oppløsning. Det ble redusert til en bitteliten sekt fra 1937. Og da er det jo et problem. Man står foran en nasjonal reisning, en nasjonal samling, en stor folkebevegelse, nærmest en nasjonal vekkelse, og så blir det ingenting av. Da må man skylde på noen. Ikke sant? Det er jo ikke vi som står for noe galt, det er ikke NS som må tenke om igjen på sin politikk. Det er demoniske motkrefter som er skyldig at det ikke gikk som det gikk. Som Karl Popper, den kjente filosofen Karl Popper, har påpekt. Det kan vanskelig unngås at de som hevder å kunne skape himmelriket på jorden, griper til konspirasjonsteorier. Den eneste forklaring på at de ikke har lykkes i å frembringe dette himmelriket, er en ondskapsfull djevel som har investert i å opprettholde helvete. Og det er det som skjer i Nasjonal Samling. De få gjenværende troende der
setter antisemitismen øverst på dagsorden som forklaring. Og det, her har vi Haldis Norge og Østby, som er en av de viktigste aktørene, utgir da flere antisemitiske bøker, og er de facto den som driver Nasjonal Samling etter 37 fra hovedkontoret. En annen som er mindre kjent er Ørnulf Myklestad, som foretar her også en liten fusjon mellom jøder og andre fiender som styrer dette, i foreningen Norsk Front, drevet av Nasjonal Samling. Som dere ser, du ser på han der med flosshatt, han er frimurer. Fordi hvis man skal begynne å etablere en total konspirasjonsteori om at Nasjonal Samlings katastrofe og sammenbrudd var et resultat av jødiske intriger, er litt vanskelig. Så man må opprette stråmenn. Ikke sant? Det ene er å gjøre det metafysisk. Det er jødisk ånd som har preget arbeiderbevegelsen gjennom marxismen. Det er jødisk ånd som preger seksualopplysning eller moderne kunst. Det er jødisk ånd som kommer utenfra. Den andre er å opprette konkrete stråmenn. En hemmelig kabal av folk som jobber for jødene, som ikke selv er jøder, og som man ikke kan se og identifisere. De kunstige jødene, nemlig frimurerne. Frimurerne blir da introdusert som en slags forklaringsmodell for hvordan man kan opprettholde et antisemittisk univers i Norge. Første omtrent de tyske okkupantene gjør, var å erobre frimurerlosjen og åpne den for å vise hva de kunstige jødene hadde drevet med fra intriger. Og det var 10.000 mennesker som så på den, som stilte seg i kø for å se på losjens lokaler. Hva disse kunstige jødene hadde drevet med. Så der ser dere det kimære i disse forestillingene. Det har ikke noe med virkeligheten, det har ikke med virkelige jøder å gjøre. Det har ikke noe selvfølgelig med virkelige frimurer å gjøre heller. Det har med en fantasi som skal gi unnskyldning på hvorfor ting går galt med gode mennesker. Og dette føres jo videre i den antisemitismen som var så til de grader til stede i Nasjonal Samling da tyskerne kom og ved en absurditet bestemte seg for at dette mikropartiet skulle styre Norge med på tyske bajonetter. En absurditet. Hvor mange medlemmer hadde Nasjonal Samling 9. april? 1500. Det er som om plutselig noen skulle bestemme at Piratpartiet skulle styre Norge i dag. Denne paranoide lille sekten ble da satt til å styre Norge. Og der kommer jo selvfølgelig antisemitismen som nissen på lasset inn i NS, og som gjør dem selvfølgelig mer enn villig til å løpe tyskernes ærend. Så er det spørsmålet da. Var det slik at denne antisemitismen var et, altså at Holocaust i Norge var et produkt av denne antisemitismen? Nei, selvsagt ikke. Vi må holde fast ved at Holocaust i Norge var et tysk nazistisk prosjekt. Utryddelsen av norske jødene var en del i et stort utryddelsesprosjekt som strakte seg over hele okkuperte Europa. Men de hadde sine villige håndlangere i Nasjonal Samling. Og dessverre også i en god del andre. Og her, det elementet av antisemittiske fordommer som jeg prøvde å gi til Rissa, selvfølgelig har vært med på å bidra til at noen ble villige håndlangere for det tyske utryddelsesprosjektet i Norge. Takk. Tusen takk for et fantastisk interessant og engasjerende foredrag. Vi har sikkert lært mye ekstra i løpet av denne tiden. Er det da noen spørsmål fra salen som man ønsker å stille til Terje? Eller kommentar? Bare et spørsmål. 1500 medlemmer i krigen begynte, så hvor mange ble det til slutt da? 55.000. Det er selvfølgelig en masse opportunister som finner det opportunt for sin egen karriere og sånt å melde seg inn. Det var jo en del som hadde gått ut av partiet i 1936-37 som gjeninnmeldte seg når de, som for så vidt var nazister hele tiden, men kritisk til Quisling som person og så videre. Så det ble jo 55.000, ja. Et spørsmål.
Et spørsmål om Quisling. Han skriver jo, da han hjalp disse flyktningene gjennom Armenia i 1927, og i hans team er Vidkun Quisling sekretær. Ja, Nansen og Quisling, ja. Ja. I Nansens team. Har du noen formening om akkurat den saken? Altså, vi vet det vi vet om Nansen. Det er klart at Nansen var jo gallionsfigur for Fedrelandslaget. Han tilhørte en høyreaktivistisk oppfatning. Og han har også, har jeg nettopp latt meg fortelle i dag, kommet med en del utsagn om konspirasjonsforestillinger om frigjørere i en periode også. Så det er klart at det er noe av det tankeuniverset som er felles for Nansen og Quisling. Men det er selvfølgelig at Quisling tar jo en helt annen retning og radikaliserer dette. Takk for et litt foredrag. Du beskriver... Unnskyld, Thomas Grinfeldt. Du tegner jo et bilde av en antisemitt bakteppe i Norge, gitt den veldig lave tettheten av jøder her, som nesten overstiger det man hadde i Tyskland på 20-tallet og flere andre sentraleuropeiske land. Da er det litt sånn fristet å snu på gamle. Hva vil du si, liksom, hva er motstandskraften når de antisemittiske kreftene likevel er såpass sterke over store deler av høyresiden? Altså, hva er det som gjør at ikke dette her får dypere institusjonelt fotfeste? Ja, det er et vanskelig spørsmål. Hva er motkreftene? Det er selvfølgelig den norske liberale tradisjonen. Altså den norske nasjonalismen er jo liberal i utgangspunktet. Det er en demokratisk og liberal impuls. Så det er jo klart at denne høyre aktivismen, som er den som skaper grobunn for antisemitismen på borgerlig side, den vinner jo heller ikke i de borgerlige partiene. Det er en solid forankret demokratisk ånd, tross alt, som etter hvert skyver ut disse tingene. På en måte kan man si at NS er jo liksom alle disse høyreaktivistenes endestasjon. Man sier at Nasjonal Samling er starten på fascismen i Norge, men det er sluttpunktet og søppelhaugen til fascismen i Norge. Disse strømningene eksisterer på 20-tallet, og så er det de siste dagers hellige, så å si, det er de som samler seg i NS av disse høyreaktivistene. Da har jo den politiske livet også på borgerlig side moderert seg, og vi ser det i borgerlig holdning til det tredje riket. I 33 er det mye sånn, ja, flott, og Hitler ordner opp og sånt, noen hår hånd, og akkurat som de hadde idealisert Mussolini, så kommer det de lange knivers natt, hvor Hitler kvitter seg med SA-ledelsen. Da får pipa allerede en annen lyd, sånn handler ikke en statsmann. Det går ikke gjerne å likvidere politiske motstandere. Så kommer Nürnberg-lovene. Nei, dette kan vi ikke være med på, sier Aftenposten. Ganske ettertrykkelig, dette, ikke sant? Og så med novemberpogromen, så er det helt slutt. Da er det bare nasjonen som forsvarer Nazi-Tyskland. Så vi ser en bevegelse vekk fra disse gromsete holdningene, også på borgerlig side, gjennom 30-årene særlig. Jeg vet ikke om det var et fullstendig svar, men det er et komplekst spørsmål du stilte. Takk for et veldig godt foredrag. Du sier du har utfordret Senterpartiet i dag, ja, til å ta et oppgjør, men du får ikke noe godt svar. Hva tror du er grunnen til at du sitter så godt inne når du har så... Ja, det er fordi jeg er så innvevd i partiets historie på 20-tallet, at det var veldig vanskelig å vende ut. For å si det sånn, det er ganske integrert i hele den agrar-nasjonalistiske holdningen som var selve kjernen i Bondepartiets ånd, så å si. Men så er det jo også slik at det skjer en utvikling det var selvfølgelig litt godt at jeg får sagt det nå, da, at Bondepartiet ender jo opp, altså den hovedstrømmen i Bondepartiet ender jo opp med kriseforliket med arbeiderbevegelsen, Arbeiderpartiet og så videre. Den beveger seg i, skal vi si, mer moderat næringsinteresseretning, mindre ideologisk blod om båden, altså blod og jord-tenkning og sånn, mens Bondelaget går den andre veien.
Så vi får en splittelse her i bondebevegelsen også, hvor bondelagets ledelse står for denne gamle rase og romantiseringen av bonden og odelsbonden og sånn, mens Senterpartiet blir mer pragmatisk og realpolitisk, eller bondepartiet blir mer pragmatisk og realpolitisk. Men jeg tror det er veldig vanskelig, fordi det er så innflettet i hele forestillingsuniverset til agrarnasjonalismen, og si at ja, men dette er galt, men altså, ja, men da er det, så, det får så mange konsekvenser for alt det andre man trodde på også. Blant annet raseideologi, og så videre, eugenikk, og så videre, og så videre. Guri Hyltnes, takk skal du ha. Veldig spennende foredrag. Bare til de to, det siste, jeg hadde egentlig tenkt å bare komme en sånn saksopplysning med nasjonale samlinger. Kan du ta noe av et supplement? Blir spurt om medlemmene. Supplement til det Terje sier, etter at det begynte å snu, så er det jo så klart at rekruttering til nasjonal samling er at man melder inn kvinner, barn og altså hustruer, at det blir en rekruttering i egne krefter på tampen av okkupasjonen. Det er altså viktig å huske på at den påmeldingen som skjer også der etter hvert, rett og slett, når man blir isolert i okkupasjonen, så slutter man også å rekke det. Det er jo litt av tragedien med hele NS historien etterpå, de nye personene, det er en annen ting. Til det siste du sier, Terje, det der, og jeg husker at du rykket ut og jeg bare har lyst til å høre med deg, hva sier Senterpartiets folk i dag? De er jo på ingen måte ansvarlig for sin fortid, så det ene spørsmålet er, hva står egentlig, så vidt jeg vet, så er det jo nyere historier skrevet om Senterpartiets historie, og så, er det ikke? Jo. Og så andre er, så er det også skrevet av Senterpresten ved Per Overheim. Hvordan behandler de dette? Ja, det står ikke to ord om det. Ikke Per Overheims. Ja, den skal jeg, det må jeg reservere dommen over, men Senterpartiets historie er jo ikke et ord om antisemitisme. Ikke et ord, heller ikke i Maj-Britt Ungmann Nilsens doktorgrad på 1000 sider om ja, 1500 sider om bondebevegelsens ideologi, står et ord om antisemitisme. Jeg skjønner ikke hva det kommer av, ja. Altså, nei, men når de har 52 lederartikler om jødespørsmålet i den nest største bondeavisen, så er det litt godt gjort å glemme antisemitismen, altså. Nei, men det er et, altså, og vi hadde en kronikk, altså en annen forsker her ved senteret har jo skrevet om antisemitismen i bondepressen i denne jøden som kulturell konstruksjon, Kjetil Simonsen, som også jobber her med et nytt forskningsprosjekt, og vi skrev en liten kronikk i VG, som da foranledde en debatt i Dagsnytt 18 og sånt, hvor det kom folk fra Senterpartiet, og budskapet var at vi vet dette, ja, dette vet vi, dette har vi tatt å oppgjøre med, og dessuten er det ikke sant. Det var litt vanskelig, og det kom noen innlegg i pressen som vi bare ikke kunne svare på, for vi skjønner ikke hva spørsmålet var. Nei, det er vanskelig for dem, altså. Det er noen som har skrevet om dette her i historisk tidsskrift, veldig gode artikler, og det er også folk som har jobbet med Senterpartiets historie, men ikke det offisielle historien. Ja. Annelise Serduan. Jeg er bestemora til Venneforeningen. Jeg har jo med glede lyttet til et veldig interessant foredrag. Men jeg ventet på at du skulle rette en kritisk pekefinger mot kirkene som kristen ikke lutheraner, for der er de alt for mye med antisemitter. Men frikirkelig, så var det et punkt som ikke ble særlig belyst i Oscar Mendelssohns Glimrende Tobins, som jeg har hjemme har lest i mange år, og heller ikke Håkon Harket tok noe særlig fatt på kirkens innflytelse, som jo var betydelig større i mellomkrigstiden enn hva det er i dag. Har du gjort deg noen tanker om det? Ja, men det er veldig foreløpig, fordi vi venter på en ny doktorgrad om akkurat dette temaet her ved senteret. Så jeg kan bare si at foreløpig så kan vi si at kirken var hovedsakelig preget av gammel anti... Altså hvis den var preget av fordommer mot jøder, var de som gamle anti-judaiske fordommer i stor grad. Men det fantes også de nok så prominente talsmenn for kirken som gikk veldig i retning av raseforestillinger også. Hvor man koblet liksom raseoppfatninger av jøden som rase, er materialistisk og så videre. Så det var en tendens, men det var
Og jeg ikke helt sikker, nå husker jeg ikke helt, fordi vi har jo bare hatt noen forskningsseminarer med midlertidige resultater, det fremlagt om dette, men jeg tror muligens at det var lavkirken som var verst der altså. Men samtidig så det slik at kristendommen har et universelt budskap, alle skal, ikke sant, altså, altså det skal være ikke en jøde eller greker, ikke sant? Og det betyr jo at den antijudaismen, den retter seg mot jødedommen, og den jødiske ånden til dels, men jøder kunne jo konvertere. Slik at i Nasjonal Samling så var det jo en markert kristen fløy i begynnelsen, som var sånn antimoderne med at man skal ha nasjonal vekkelse mot modernitetens forfall og alt det der. Men den reagerer veldig raskt på antisemitismen i den andre fløyen av NS. Man får en stridighet om jødespørsmålet der, fordi ja, jødedommen er fæl, men jødene kan jo frelses der. Det er raseforestillingene. Man setter rasen høyere enn kristendommen, mente disse kristne i Nasjonal Samling. Så det er en viss motkraft til det, selv om det er massevis av fordommer, og til dels noen som gir seg uttrykk i rasistiske fordommer også, så det av en annen beskaffenhet enn denne konspiratoriske antisemitismen som jeg snakker om. Men vil du mene at det kirkelige innslaget ikke var betydelig sterkere enn det man opplevde som i dag? Jo, selvfølgelig. Så det var jo avgjørende, mye mer avgjørende den gang man var kirkehold. Men jeg tror heller ikke at de antijudaiske forestillingene var dominerende kirke. Det tror jeg ikke, slett ikke. Men vi må vente til en av våre forskere, Kopperud, kom med sine resultater i sin doktorgrad, for jeg kan si noe mer helt sikkert. Unge Harket fikk sin doktorgrad på arbeidet. Ja, ja. Men det fikk han ikke nok i Bergen. Ja, ja. Ja, da ser det vel nesten ut som at vi var unna, men jeg vet, vi takker først Per Hjelmeland for et glitrende foredrag. Takk for det. Og så vet jeg at Holme... Hoppsen ønsker å si et par ord, så vær så god. Hoppsen legger to ny utenfor land. Takk for et veldig engasjert og lærer foredrag. En historielærer har jeg lært veldig mye av deg. Det er slik at Hoppsen ligger langs Brantelva. Det er blant Norges fem rikeste landskap, så hvis du kommer på det, de kanter, så kan du også. Tusen takk. Takk for det. Tusen takk. Og da kan jeg ønske alle hjertelig velkommen ned i kaféen. Der det kaffe og litt å bite i. Og ikke minst også mulighet for å melde seg inn i... Venneforeningen til Holmfossen. Det ligger informasjonen der.